Det er jeg som heter Trondheim, ja, fører 4-3. Ja. Jeg er nå klart å kjøre ut på 26 vest hvis den har kommet seg bort, da. Jeg ser du har lagt inn skift, eller? Du kan jo kjøre deg på 14 da, begynner du. Ja. Inn veien. Stopper jeg på 14, ja, så blir det signal etter hvert. Hæ? Stopper jeg på 14, og så blir det signal etter hvert. Ja, tar den her på 14 foreløpig, da han er inne og utfordrer av en, så tar jeg deg opp i hovedet, to og fleipa på stålen, og rett ut sånn her til du er her. Høres meget bra ut, takk for det.
chaufför klockan 4-3. Ja, 4-3. Det är ju ett kraftigt tänkt för vägen. Ja, ja, sånn ja. Nei, men jeg skal bare kjøre frem til varmeposten, så kobler jeg fra etter. Det skal jeg ikke gjøre. Takk for det. Hei du. Avstigning høyre side.